uppgiften den mera. På att laga mat jag lager Victor alla bra. Idag så får vi gäster och det banker nog på dörra. I den ena är en viking mens den andra är förföra. Han åker upp i röra, uppgiften den mera. På att laga mat jag lager Victor alla bra. Idag så får vi gäster och det banker nog på dörra. I den ena är en viking mens den andra är förföra. Når vi sklir inn, sier ingenting. Bare glir rundt, mottar, gir ingenting. Lav profil, holder oss i skyggen. Ja, vi søker etter penger mens de andre søker trygghet. Aldri stol på noen, hold et øye bak på ryggen. Ta og svelg det du sa til meg, du får ikke lov å tykke. Ey! Hey, ok, ja. Tørs er kule som ni har, ni har. Ni har lyst som Pinocchio, ja. Ja, prøver jeg bare lucky, ja. Hey, ok, ja. Kjenner jeg at du kommer til å choke, ja. Du var så dum som Choki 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 choki. De kan ikke bruke meg, Espen Heko. Først skal jeg være fattig, da sa sangen ned på MP3. Jeg er like grønn som stemmen min til MDG. Mine skjøter starte i hånda som på NGP. Mine skjøter starte i hånda som på NGP. Queen, jeg henger og det blakker med energy. Så jeg burde fått i plan, for jeg har peace. Jeg smiler til meg, hater til jeg glis. Min tid, de prøver å sukke rundt med min hitli. Forskjell på meg og deg, jeg er riktig. Jeg gjør det riktig, oh yeah. Jeg lager Victor alla bra. I dag så får vi gjester og det banker noen på døra. I den ene er en viking mens den andre er forføra. Han koker opp i røra, biffen den mera. På å lage mat jeg lager Victor alla bra. I dag så får vi gjester og det banker noen på døra. I den ene er en viking mens den andre er forføra.